Hei alle sammen, og velkommen til Nasjonalbiblioteket og Målstova. Vinduredaktør Maria Horvei og universitetslektor og kritiker Marius Emanuelsen har satt seg fore å ta oss med gjennom Shakespeares samlede verker. Vi har allerede sett på tragediene, og så skal vi se på de historiske spillene hans og lyrikken, men aller først skal vi nå stifte bekjentskap med komedien hans. Og som gjest har Marius og Maria denne gang med seg skuespiller Kjersti Tveterås. Så da gir jeg ordet til de. Tusen takk, Lars, og velkommen til Shakespeare Komplett, en samtalerekke i fire deler, så da gir et innblikk i samtlige deler av det kunstneriske virket til William Shakespeare. Og det vel ingen diktere som egentlig mer innvevd i vår kollektive bevissthet enn nettopp Shakespeare, men selv om det knapt finnes et menneske der ute uten en viss kjennskap til Shakespeare, så kan vel på en måte da også gå løs på skuespillet hans i samlet flokk fremstår som en litt sånn daunting task for en del. Så da vi har spørsmålet vi har stilt oss selv, er da hvordan kan vi nærme oss Shakespeare i dag? Ja, godt spørsmål. Det er jo, Shakespeare skrev jo veldig mye, og omtrent halvparten av skuespillene han skrev, altså omtrent 20 skuespill, blir stadig satt opp. Alle blir satt opp, men rundt 20 av dem blir stadig satt opp, stadig lest, stadig referert til, stadig brukt til å tenke med. Og Shakespeare har jo på mange måter da blitt en slags felles referanseramme i en kultur der, der Bibelen har takket av, i hvert fall i sekulære kretser. Så og problemet da er jo at disse stykkene gjerne blir stående litt for seg selv, at det er ikke så lett å se hva som er felles for Taming of the Shrew, Troll kan temmes, og Hamlet, for eksempel. Så det vi har gjort er at vi forsøker da å tenke på dette sjangermessig. Vi forsøker å se hvordan utvikler tragedien seg, hvordan utvikler komediene seg fra start til slutt i forfatterskapet, og så tar vi da et dypdykk underveis. Og tanken her er da nettopp det at dette kan hjelpe oss da, til å fortsette å bruke disse tekstene som referanserammer for oss selv og kulturen vår, men også at de kommer fra et sted, fra en kultur. At det er noen spørsmål Shakespeare stiller som springer ut fra den situasjonen han er i. Mm. Og det er litt morsomt når en ser på alt samlet, ja, da får en med seg på en måte rubbel og bit. En får både med seg det litt rare, og Odda, som en kanskje ikke har hørt så mye om før, og så får en med seg liksom, de virkelig store høydepunktene. Og sånn er det jo, det vi skal snakke om i dag er jo da komedier, og det er jo absolutt en gruppe av skuespill med veldig stor, det er stor spredning i feltet, stor, kan man si. Mm. Og vi skal prøve å komme oss gjøre noe det hele, men først så bør man kanskje bare sette sånn, hva er en komedie? I shakespearsk forstand? Det er et veldig godt spørsmål, fordi at de forandrer seg jo hele tiden. Og det er ikke sikkert at elisabetanerne selv var så nøye på hva som var en komedie og hva som var en tragedie. Altså, det kommer fra en slags underholdningskultur. Philip Sidney snakker om denne bastard-sjangeren som de opererer i, der det aldri er helt komisk eller helt tragisk, men stort sett da, sånn så tenker elisabetanerne at en komedie det er et skuespill som har en slags happy ending, mens en tragedie er et skuespill som ender i en form for forferdelse, eller hvor forferdelsen kanskje blir avverget. Men hos Shakespeare så blir det ofte en komedie hvis forferdelsen blir avverget. Så mye av dette her er en form for tragikomedier, eller blanda sjangre, som også har gjort at mange av de mer sånn strenge litteraturteoretikerne opp gjennom historien, fransk klassisisme og sånn, de liker ikke Shakespeare. Mens romantikerne, som elsket å blande sammen alt mulig, de elsket Shakespeare. Og komediene, det er som sagt det er utrolig variert gruppe skuespill, og da det ikke minst kjent for, er jo at det rommer jo noen av Shakespeare sine aller beste kvinneroller. Kjersti, er det mulig å si noe om hvem som på en måte, hva er det som kjennetegner i Shakespeares heltinne, komiske heltinne? Ja, jeg synes jo det er pussig at i de komedie kvinnerollene egentlig ikke er mer kjente enn de er, eller for jeg tror nok de fleste vet hvem Julia i Romeo og Julia eller Ofelia og sånt, men Rosalind i As You Like It for eksempel er ikke like kjent.
Og de har jo mange av de samme, for eksempel Rosalind i Som dere vil. Hun er modig og smart og klok, men i tillegg så er hun veldig vittig og ekstremt handlekraftig. Så det er veldig gode roller. De er ikke ofre. De klarer liksom å endre sin egen skjebne og fullføre sitt frihetsprosjekt, da, som er veldig gøy å jobbe med. Jeg synes det, de fortjener mer oppmerksomhet på en måte. Det jeg helt enig i, og vi skal gjøre det sånn at vi skal prøve å ta et litt sånn kjapt gjennom faktisk alle Shakespeare sine komedier. Du og jeg, Marius, og så skal vi lande med et litt sånn deilig djupdukk i Som du vil, eller As You Like It, som Kjersti, da, du spilte Rosalind i, på Nasjonalteatret for noen år siden. Men hvis vi begynner da å se på de tidligste komediene, da er, hvis man kan ta det kjapt, det er Troll kan temmes, eller Taming of the Shrew. Det er skrevet en gang mellom 1589 og 1592, og det handler da om en ganske tverr dame, som ingen liker. Men heldigvis så blir hun tvinget til å gifte seg, og han mann greier å temme henne. Og da blir på en måte, da er konstituere da en lykkelig slutt. Og så kommer vi til Two Gentlemen of Verona, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja, 1592 omtrent. Ja, og da er kanskje Shakespeares kvintessensielle bromance. Det er mange sterke kvinneroller i Shakespeare, men det er også veldig mange sterke, veldig sånn mannlige vennskap. Ja. Da er det et tema vi kommer til å komme tilbake til, og da etablerer seg tidlig da, i to herrer fra Verona. Kjært besvær forgjeves, eller Lovers Labors Lost. Da har det et ganske sånn pratesalig stykke om fire menn som møter fire kvinner. Mennene har bestemt seg for at de ikke skal møte noen kvinner. Mm. Men de får hverandre til slutt. Nesten. Nesten. The Comedy of Errors, eller forvekslingskomedien, da er her introduserer Shakespeare et veldig sånn et tema han skal komme tilbake til ofte. Det er jo den et tvillingpar. Fordoblinger. Fordoblinger. Det er ikke bare ett tvillingpar, det er to tvillingpar. Og hvert tvillingpar har det samme navnet. Og de prøver å finne hverandre, og de tar feil av hverandre, og på en måte hilarity ensues. Dette er den første tidlige bolken, og det er morsomt det at når folk snakker om liksom tidlig Shakespeare, så hender det at det er en litt sånn eufemistisk måte å si dårlig Shakespeare på. Ja. Men er det så dårlig? Det er ikke dårlig, men det er alle disse fire stykkene har vel det til felles at det er litt vanskelig å vite hva vi skal gjøre med dem. Altså, helt grunnleggende så er jo Taming of the Shrew. Shrew er jo ikke troll som det heter på norsk, men spissmus. Kanskje lemmen, kunne man si. Nedsetter ned i alle fall. Ja, er jo et stykke som har vært en utfordring, da. Og grunnen til at det fortsatt er et av de mest spilte stykkene til Shakespeare, er at det er en kjempeutfordring. For det er veldig lett å lese det som et misogynt stykke, som handler om hvordan Petruccio knekker Catherine, og får henne til å underkaste seg. Men man kan også lese det stikk motsatt, som at Catherine er en ekstremist og omfavner alle ekstreme posisjoner hun kan gå inn i. Men allerede her så ser vi da noe helt sånn sentralt hos tidlig Shakespeare, nemlig at han er opptatt av kjønn og kjønnsroller, og hvordan det kan utforskes. Så er det litt interessant da med Two Gentlemen of Verona, fordi at det vet vi egentlig ikke når det er skrevet. Så grunnen til at den er plassert tidlig, altså at Taming of the Shrew, den vet vi at det er tidlig, fordi at vi har noen tidlige utgaver av en tekst som ligner veldig, som heter Taming of a Shrew. Men Two Gentlemen of Verona er et sånt stykke som er veldig lett å like helt fram til siste scene. Ja. Det er en scene som er vanskelig å svelge, og særlig for et moderne publikum. Det er et, for å sitere Dutty Dior på i Hallo, «Mine venner, de venter, så pass hun til bro».
Hva det som skjer der, Maria? Nei, altså, de to herrer i Verona har jo kjempet om samme kvinne hele veien, Silvia. Ja. Og Silvia vil egentlig ha, ha den godeste hjelp meg. Jeg husker, de er så like. Ja, de er helt døtt like. Valentin heter han. Valentin, ja. Hun vil ha Valentin, men på slutten så prøver kompisen å voldta Silvia. Og Valentin, han kommer inn og redder henne, men på en måte, i denne prosessen så blir de venner igjen, og Valentin sier sånn, vet du hva kompis, du kan få henne. Ja. Og da er jo... Men synes det sånn... Ja, du vet jo ikke hva hun gjør imens, men det er en scene som krever en intelligent fortolker i moderne sammenheng. Ja, det er vanskelig å få til å fungere egentlig på noen nivå. Rett og slett. Hvis vi da... Men ja. bare det var litt morsomt. Vi husket jo ikke hvem som var Valentin og hvem som var Proteus, som er han andre. Ja. Og det er jo faktisk noe av det som også tas med inn i Comedy of Errors eller forvekslingskomedien også, fordi at der har du to tvillingpar som ikke kjenner hverandre, og så videre, hvor det er vanskelig å si hvem som er den ene, hvem som er den andre, hvor den ene begynner og hvor den andre slutter. Og dette er jo en slags grunntematikk som tas med videre i veldig mange av de andre stykkene også da. Mm. Og den jokeren i denne delen av kortstokken er jo Kjært besvær for Jeves Love's Labor Lost, som er et ganske annet stykke, fordi at her blir plutselig så slutter det å være dette plottet hele tiden som skal gå opp, og så begynner det å bli folk som snakker med hverandre og som tenker på kjærlighet og begynner å snakke med seg selv og lure på hva som skjer og spionere på hverandre og sånne ting som er mye sånn løsere i formen, og som tyder på at her er et eller annet skjedd, det er en sånn ny sånn selvtillit da, inni bildet. Man kan snakke. Og på en måte så er det på en måte kanskje disse to punktene som møtes i det som er, da vi på en måte ser på som den neste bolken av Shakespeare-komedia, som er en slags gullrekka av høydere, og den første av deg er En midtsommer natts drøm, og da er jo, handler jo både om forvekslinger og forvirring på identitet, men det er også en helt annen grad av altså sofistikasjon i tankeverden til disse som går inn. Mitt som en natt strøm, det er også en detaljert handlingsreferat er litt vanskelig å gi. Ja. Men det handler jo om to forelsket par, eller to kvinner, to menn, som blir sendt liksom inn i det alverike i skogene utenfor Aten. Det som er litt interessant er nettopp at det er litt det samme som disse to gentlemanene fra Verona og i Comedy of Errors, at det er egentlig ikke så farlig hvem som er hvem. Det viktigste er at de ikke får den de vil ha. Ja. Og at det er noe med Shakespeare har enda ikke liksom skrevet ut en slags sånn fullverdig identitetsbasert rolle, men han er veldig opptatt av at når vi først begynner å forelske oss i hverandre og sånn, så sklir liksom grensene ut, og det er noe av det som skjer i denne skogen, som blir sånn grenseoppløselsested, om det går an å tenke på den måten, som nettopp sklir over i en slags sånn drømmetilstand, hvor ingen helt er seg selv, og alle blir, de danser ikke, de blir danset. Ja. Og så er det jo... Jo, vi fikk jo akkurat veta, Kjersti, en ukjent tidlig høydepunkt i din karriere. Jo, en rolle som Bottom i en av de morsomste rollene i Midtsommer natts drøm. Som er da den mannen som... Det er jo da mange kanskje ser før seg. Det er den mannen med et eselhove. Ja. Men du spilte den som student da. Så det, ja, du ble det var jeg. Ja. Det var veldig, veldig gøy. Og det er jo en karakter som ikke går på versform, hans replikker. Så der, for å modernisere, så kunne jeg ha frie tøyler til å si omtrent hva jeg ville. Det er jo, ja, hvis jeg bare får skyte inn det, så er det faktisk også en av skillene mellom tragedier og komedier, er at tragedier går tradisjonelt på Shakespeare's tid på vers, mens komedier, der kan du blande inn prosa, der er det mer som skjer i prosa. Mm. Og det fører også til en annen løsere holdning. Da, Absolutt, det er veldig frodig. Mm. Og morsomt. Mm. Men som du sier også, selv i Midtsommer natts drøm, så er det liksom den streak av mørke. Det er jo trolsk og sånt. Det er ikke bare trolsk, men det er jo en sånn begjær som herjer både hos gudene og hos menneskene, og alvene er jo, setter jo bare i gang en masse faenskap, om man kan si det sånn. Og plutselig så har du Titania som da har seg med esle,
Og det en sånn grenseoppløsning. Da. Mm. Som ikke bare positiv. Ikke bare positiv, og mørk kan en jo på en måte si at, at det neste stykket i kortstokken er Kjøpmannen i Venezia fra 1597-ish. Det er jo her vi da møter den berømte Shylock, den høvnlystne jøden som insisterer på å kreve inn sin pund med kjøtt som han er blitt lovet av den overmodige og antisemittiske kjøpmannen Antonio. Ja, det en antisemittisk juskomedie. Det det, for at Antonio må jo da bli reddet av Portia, også en av de flotteste kvinnerollene til Shakespeare. Hun er nettopp blitt gift med kompisen til Antonio, Bassiano, og hun finner, hun kler seg ut som en jusprofessor, og finner et sånt semantisk smutthull, så de kan utsette sånn at, eller utnytte. Mm. Sånn at det ikke blir krevd inn, da. Ja, og det som litt interessant her, det jo at nettopp det vi snakker om som mørke, det jo også det Freud ville kalt realitetsprinsippet, altså at det muligheten for smerte og voldelig død liksom faretruende nær å oppfatte som veldig, veldig ekte. Og det nå, hvis vi går tilbake til Aristoteles, så tenker han at komedier, der det ikke smerte, sier han. Det kan være vold, men det ikke smerte. Mm. Og i Joe Malta, ikke i Joe Malta, men Kjøpmannen i Venezia, så har vi da, det da hele tiden en trussel om at noe kan gjøre fryktelig vondt, gå fryktelig galt. Antonio er kanskje forelsket i Bassanio, han oppfører seg i hvert fall veldig merkelig. Mm. Og det noe sånn uforløst ved alle personene. Ja. Og ting blir mennesker blir tingliggjort, og det er mange litt sånn ugreie understrømninger der. Det det forstått også i Storfestehei for ingenting. Et stykke som blir datert til, det er vel 1598. Ja. Og da handler jo om noe så erke-shakespearsk som en mann, Claudio, som blir lurt til å tro av Don Pedro at damen som han elsker og har lyst til å gifte seg med, hun er utro. Og da er hun jo ikke. Men jeg er jo ikke det. De er aldri da. Damen i Shakespeare, du blir hele tiden anklaget for å være hore, og så er de egentlig en slags Madonna-figur. Og det skal jo da veldig lite til i Shakespeare å overbevise en mann om at damen deres er i kjøga. Men dette er jo en komedie, og derfor så ender det jo heldigvis med at den misforståelsen blir oppklart før noen blir drept, og det ender heller i bryllup. Likevel er det kanskje karakterene Benedikt og Beatrice som er de mest minneverdige fra dette stykket. De har jo en sånn antagonistisk, sånn elsk-hat-flørt gående gjennom hele stykket. Nemlig, og her er det det kommer et punkt der enkeltpersonene nesten blir viktigere enn plottet hos Shakespeare. Og det tenker jeg at det noe vi ser i nettopp Stort og Hei for ingenting. Nemlig at Benedikt og Beatrice, det som med dem at de vil jo ikke forelske seg, og så blir de lurt til å forelske seg. Så de går hele tiden sånn inn og ut av rollene som forelsket og misantrop, og begynner også å ta ut disse monologene hvor de skjønner at de debatterer med seg selv. De prøver å finne ut hva det som skjer. De blir fortolkere av seg selv, av situasjonen på en eller annen måte. Og det da det ofte begynner å bli gøy for Shakespeare. Dette er jo også peke fremover mot, altså kanskje er liksom de aller mest sånn frydefulle komediene til Shakespeare, nemlig Som du vil, As You Like It, og Twelfth Night, eller Helge tre kongers aften. Vi skal snakke mer om Som du vil etterpå, men altså, poenget er jo at i begge dette her så møter du da en sånn smart, morsom, kvikk dame. I forkledning. Og hun på et eller annet vis så er hun overlatt til seg selv, og så må hun finne en måte å navigere gjennom verden på. Det er Ursuline i Som du vil, og så er det Viola da, i Helge tre kongers aften. Og hun har en tvilling som hun blir forvekslet med, og den ene forelsker den andre, og i et sånt ganske stort, komplisert rot. Veldig komplisert. Men det som jeg tenker er noe av det essensielle der, de må jo kle seg som gutter og sånn, det er jo gøy, og det kan vi snakke mye om senere. Men selve det forestillingen om at forkledningen er noe som hindrer dem i å vise seg slik de er, men som samtidig setter dem fri til å spille ut andre sider av seg selv og være annerledes enn det de hadde kunnet være som seg selv. Da.
som en slags sånn metateatral holdning som kommer inn I Shakespeare omtrent på dette punktet, og som blir veldig viktig for liksom Shakespeares signatur, det at vi hele tiden spiller roller, at det at vi spiller roller, det at vi går med en maske, noe som holder oss igjen på noen måte, men som samtidig frigjør en masse energi som ikke ville vært der ellers. Mm. Og uansett hvordan du ser på det, at det det komediene skrev sånn på slutten av 1590-tallet, og det virkelig en gullrekka. Ja. Kan en peke på noe I samtidig som på en måte utløste denne flommen av sterke komedier? Ja, altså, vi snakket litt om det I forbindelse med tragediene, at det som skjer da sånn, rundt slutten av 1590-tallet, det at dronning Elisabeth blir åpenbart så gammel at hun neppe kan sette noen arving til verden. Og man vet ikke helt hva som skjer. Hvem skal overta tronen etter henne? Det masse spekulasjon, det masse usikkerhet. Og samtidig vokser det da fram en slags satirisk måte å skrive på, en satirisk litteratur, som myndigheten også forsøker å slå hardt ned på, fordi at satire en måte å snakke sannheten om verden, om en I skjult form, og det går så langt som til at det blir et bokbål, hvor biskoppen av London, blant annet, setter I gang et bokbål, der man brenner satiriske skrifter og også fremstillinger av historien, fordi at de oppfattes som undergravende dronningens autoritet. Hun jo ikke død ennå, og så videre. Og I akkurat denne situasjonen, så blir det da et stort spørsmål om hva kan man vise på scenen, hva kan man si, og hva kan man ikke si. Og det forskjellige leire her, sånn. Men nettopp den der... nye oppmerksomheten om forkledninger hos Shakespeare, tenker jeg, at fristen I hvert fall å lese som et uttrykk for de mulighetene da, som ligger i litteraturen til å snakke rundt noe, si noe indirekte, bak en forkledning og så videre. Ikke på den måten at det finnes en gyldig tolkning av disse her, som en enkel tolkning, men sånn som I As You Like It, da, sånn så det et poeng at det much virtue in an if, altså at som om, det å si noe som om, det åpner for at man kan si ting man ikke kan si rett ut. Og dette på en måte en slags grunnholdning som disse tekstene jobber med. Og så det jo på et rent praktisk nivå, så det vel grunn til å anta at Shakespeare hadde en fryktelig dyktig skuespiller å jobbe med I denne perioden, som kunne virkelig spille ut disse... Roslyn særlig, også Viola, åpenbart skrevet for veldig dyktig, en dyktig skuespiller, antageligvis en gutteskuespiller, da, som som kan ta ut mange lag I seg. Og her vi også da ved at Shakespeares selskap, Lord Chamberlain's Men, flytter fra The Theatre til The Globe, som gir dem en større scene og en ny plattform til å snakke fra. Mm. Etter disse her, den her liksom gullrekko, så begynner det å skli ut litt, kan man si. Det fortsatt morsomt, men en mørke begynner å kan ta enda mer overhånd I det vi fortsatt likevel kaller en slags komedie. Og vi nå over til det som gjerne blir kalt problemstykket. Like for like, measure for measure, det fra 1603-1604. Og grunnen til at problemet ligger jo I at det både tragisk og komisk, og så har det en sånn moralsk gåta I midten av seg, som Shakespeare ikke gir en noe god løsning på egentlig, og I like for like så den moralske gåta, den rett og slett at Isabella, som vordende nonna, hun skal da finne ut om hun skal ha sex med Angelo, som en ja. Dobbelt moralsk bestyrer av Vien. Broren til Isabella blir tatt for å ha sex med kjæresten sin, det ikke det? Ja, det før de helt offisielt gift. Før de offisielt gift, det ikke lov, og så... sier da Angelo, som den som sånn har oppsyn med seksualmoralen I byen, finner da ut at han kan la Claudio gå, for Claudio skal egentlig halshugges.
Er det vel? Ja. Hvis han får lov til å ligge med søsteren hans, Isabella. Ja. Yield to my desire, som han sier. Og det ender jo med at Isabella blir... hun får hjelp av den egentlige bestyreren av byen. Hertugen har kommet inn og hjelper henne, og ender opp med å fri til Isabella på slutten av stykket. Og det er jo noe av det som... sånn klassisk morsom Shakespeare er jo at... eller ikke morsomt, men han... han gir oss jo ikke svaret til Isabella. Altså, dette stykket slutter med en stum Isabella, så det er liksom åpen for tolkning om hun sier ja eller ikke. Men kan hun si nei? Kan hun si ja? Eller, hun sier antagelig ja. Hun gjør nok da, men det er ikke sikkert du er så fornøyd med det. Ja, når enden er god, allting godt. Det er også titelen da, på et problemstykke. All's well that ends well. Problemet her er jo rett og slett, vi vet ikke helt om vi kan si at den er så veldig godt. Om det ender godt, nei. Nei. Det er en mann her da, Bertram. Han blir tvinget inn i ekteskap med en kvinne som han ikke elsker, Helena. Og det er på en måte litt sånn der, det er nesten en sånn pendant til når troll kan temmes. For da stykket her egentlig på en måte kretser rundt, er Bertram sitt forsøk på å ikke ha sex med Helena, ja. Sånn at ekteskapet deres ikke skal bli gyldig, men hun greier å lure han til å ha sex med hun likevel. Og da er jo etter dagens moralske standard... Altså, vi har ikke noe problem med å takle at en kvinne vil ha en mann. Men det er jo ikke helt greit å lure folk til å ha sex med seg. Og det skjer jo i både Measure for Measure og All's Well That Ends Well. Ja. Begge de har en sånn vendepunkt i plottet, er såkalt bed trick, der man lurer noen inn i et mørkt rom, hvor de tror de skal ha sex med noen de vil ha sex med. Og så har man byttet ut den de vil ha sex med den de bør ha sex med. Og så da, på slutten av All's Well That Ends Well, så er da Helena for eksempel gravid, og det er veldig bra. Ja. Men det er jo et overgrep. Det er et overgrep, og det er definitivt, det er liksom sånn flipsiden av en handlekraftig heltinne, da. At dette er kanskje sånn i overkant handlekraftig heltinne. Og ja, han strammer det ikke akkurat opp når vi kommer til på en måte, den aller siste bolken av komediene. Vi øver i romansene. Det blir ikke kalt romanser, det er ikke romanser, for det er nødvendigvis så romantiske. Men det har dette her, det med denne eventyrelementet, som jeg spiller. Perikles. Stykket fra 60708. Her blir... det er veldig masse sex her, da må vi bare... veldig mye sex i Perikles. Det er ikke jeg som prøver med, liksom, å bli tabloid. Hvordan starter det, Maria? Jo, det starter med at Perikles han avslører et incestuøst forhold mellom kongen og den kongsdotteren han Perikles egentlig hadde tenkt å fri til. Ja, fordi at hvis du skal gifte deg med kongsdotteren, da må du først klare å gjette å løse en gåte, ja. Og hvis du ikke klarer det, så må du dø. Ja, og svaret på gåten er da at de, faren og dotteren ligger sammen. Og da må Perikles flykte, og romansene har jo et helt annet, eller flere av dem har et helt annet tidsspenn, så denne handlingen går jo veldig mange år, og Perikles finner til slutt en kvinne han faktisk har lyst til å gifte seg med, og de får jo dotter. Men så blir de skilt av et skipsbrudd, og dotteren blir bortført av pirater på et tidspunkt. Hun blir solgt til et bordell. Mm-hmm. Piratene selger henne til et bordell. Ja. Først hun går på stranden, og så skal hun bli drept av en ond fangevokter. Og så kommer piratene og redder henne, og så tar de henne med til et bordell. Og det er kanskje noe av det mest minneverdige i dette stykket, på en måte, denne dotteren som sitter og greier å bevare dyden sin på bordell, for hun overtaler alle horekunderne til at de bør better their ways. Og dydighet og kvinnelig dydighet er jo også et tema i Cymbeline. Der er det prinsesse Imogen som blir igjen falskt anklaget for å være utro, og hun må da rømme til Wales for å komme under sine sjalu elskere og ekte menn, og bare for liksom ta alt i ett, altså, og også i vintereventyret The Winter's Tale, så er det da en kvinner som blir anklaget for å bli utro av kongen. Det er kong Leontes, som er sin egen Iago på en eller annen måte, og klarer å overbevise seg selv om at kona hans er utro. Løser det på dårligst mulig måte. Han takler det så dårlig. Og det rakner jo helt, og han mister kona, han mister sonen sin, og han mister da igjen sin nyfødte dotter.
og via noen ganske sånn heftige tankesprang, både i Perikles og Cymbeline og Vintereventyr, så kommer en jo til en god slutt, på en måte. Den har en ganske bitter ettersmak, men det løser seg på et vis til slutt. Og litt mer contained jo Stormen, som da dette på en måte gjerne blir omkalt som det siste store skuespillet til Shakespeare, der du møter Prospero, som bor på den magiske øye, sammen med dotteren sin. Og kaller på storma og får broren sin som har sveket han til øyet. Og dette går jo da rundt til at Prospero til slutt finner en slags forsoning og gifter bort dotteren sin, etc. etc. Ja. Kan jeg få ta noen oppsummere noe? Ja, vi må kommentere litt, for dette her har jo skjedd veldig masse siden. Det har skjedd veldig mye siden forvekslingskomedien. Altså, det har skjedd veldig mye siden forvekslingskomedien. Det har også gått ganske lang tid. Noe av det som interessant, hvis vi går tilbake til disse problemstykkene, Measure for Measure og All's Well That Ends Well, det jo at de hører jo til den tiden som rett etter at dronning Elizabeth død, og kong James har kommet til makten. Og det gjør at man må begynne å skrive på en annen måte. Samtidig så det ting som tyder på at dette en ganske dårlig tid for Shakespeare selv. Han slutter å spille i skuespillene, virker det som. Og det kommer ikke så fryktelig mye i de første årene av James' rike, før det liksom løsner sånn rundt 1606 med King Lear og Macbeth og alle disse store tragediene. Men de to problemstykkene, de enten sånn så har han da samarbeidet med en annen romantiker som heter Thomas Middleton, eller så Thomas Middleton reviderte med ettertid. Vi ikke helt sikre på akkurat hva som har skjedd, men han til stede. Han tilhører en yngre generasjon, nemlig den generasjonen som har vokst opp med denne satiren, og som har en mye mer kynisk holdning til seksualitet generelt, og til hvordan det kan representeres. Mm. Og når de problemstykker, så er det nettopp fordi at selv om de liksom slutter bra, så sitter man med en emmen smak i munnen, sånn. Dette kan jo ikke bli fint for noen, ikke sant? Men så da, så går det noen år, så kommer vi over i denne romanseperioden, som akkurat, som du sier, er mer eventyrpreget, og som er veldig mye mer episodisk, tar oss med over store geografiske distanser, plutselig kommer det et hopp på 10 år mellom to scener, eller 16 år, eller 20 år, eller hva som helst. Og det handler om er at hoffkulturen under James er helt annerledes. James er mye mer opptatt av maskespill, av det prangende, av det show, rett og slett. Og dermed så flyttes på en måte fokuset hos Shakespeare også ut fra karakterenes indre liv, eller fortvilelsen til en Rosalind, for eksempel, og ut i alle disse situasjonene man kan plassere dem i. En scene på en flåte, for eksempel, eller i stormen, og så videre. Og det handler også om at i denne perioden så flytter Shakespeares kompani The Kingsmen delvis over til en inndørs scene, for som vi vet, The Globe er ute i dagslys med tilskuere rundt. Kommer vi inn for en mørkere sal opplyst av stearinlys. Og det som skjer da, det er at Shakespeare begynner å skrive på en annen måte. Fordi at når han skriver for The Globe, så må alle si hva som skjer, fordi at alle skal kunne følge med. Men når vi kommer inn, så blir det det visuelle spektaklet som er det viktigste. Og da begynner også å senke guder ned fra scenen for å løse opp. Men det som veldig fint da, i disse romansene, selv om de fullstendig spinnville, de sånn Disney blandet med incest og Tarantino, eller et eller annet sånt, der hodet ruller og alt mulig. Det som litt vakkert, det at i de tragediene som han skriver da, sånn rundt 1606 til 1608, så han utrolig uforsonlig. Det går skikkelig dårlig med alt og alle. Alle du heier på, bukker under. Men i disse sceneromansene, så er det akkurat som man har fått beskjed, du, ikke mer av de der alle dør og ingen blir lykkelig nå. Vi trenger litt håp her. Vi trenger litt håp her. Vi trenger en sånn feel-good-ending. Så også i Perikles, for eksempel, Perikles skriver han sammen med en hallik
som heter George Wilkins, som beryktet for å ha sparket en gravid dame i magen. Ikke hør på nå. Men, og han virkelig en guffen type. Men mot slutten av Perikles, når Perikles da gjenforenes med datteren sin som han tror død, sånn, så det akkurat som du har King Lear og Cordelia, bare med happy ending til slutt. Og hvor de tilgir hverandre. De har gjort gærne ting, men så kan de tilgi hverandre, så kan de gå videre. Og Leontes i vintereventyret, som også får muligheten til å forsones med kona si, som han da har støtt ut i det ytterste mørket og drept. Ja, om noen så kan du si at noen av disse mennene slipper kanskje litt veldig billig unna, egentlig. Men det er jo heller ikke... Altså, da Shakespeare har, altså, han tematiserer jo veldig mye seksuelle relasjoner, og på en måte det mørket i seksuelle relasjoner, og makten og kontrollen over kroppen er jo på en måte... Og det er særlig i problemstykkene. Ja, spesielt i problemstykkene. Det er hvordan du regulerer sex, hvordan du regulerer kjønnstrafikk, og det blir på en måte at han spiller ut etter menneske i spennende mellom natur og naturlige drifter, og regler og lover og normer på den andre siden. Men Burnett, før vi runder av denne bolken og går over til As You Like It, så bør vi også bare si at han, det siste, aller siste, er jo Two Noble Kinsmen, ja. Fra 1913, så det er jo liksom, ja, det seneste vi har da. Som også er det et sånt samarbeidsstykke som han skriver sammen med John Fletcher, og det som er litt interessant med John Fletcher, som da er en ung, relativt ung stjerne, overtar etter Shakespeare som hovedforfatter for The Kingsman, når Shakespeare dør i 1616. Han har faktisk skrevet om den første komedien til Shakespeare, altså Taming of the Shrew, lager da rundt sånn 1613, John Fletcher, en ny versjon av, som heter The Tamer Tamed, som handler om hvordan Petruccio da har blitt enkemann etter Kate, eller Catherine, og så får han en ny kone, og så det han som blir temmet. Det er litt gøy, da. Ja, ja, og Two Noble Kinsmen er jo på en måte også, det er litt sånn gordisk, eller det også handler om to herrer som kjemper om den samme prinsesse, og så i stedet for å gi en helt sånn clear, eller det er en gordisk knute han kapper over på slutten der, at den ene av de dør. Sånn at. Den ene av de dør, og det er jo noe som gjør at det er vanskelig å tenke på det som en komedie, samtidig som det er ikke en tragedie heller. Men disse to edle frendene, da, de har da tenkt å forlate kongsgården fordi at hoffet er gjennomkorrupt, og så blir de invadert, og så bestemmer de seg for at det edleste er å ikke stikke av, men å være igjen og slåss på kongens side. Og så blir de da, taper de i krigen, blir de tatt som krigsfanger, og så forelsker de seg, og så i samme jente. Og så er det bare det at bare en kan få henne, og da bestemmer de seg for at i stedet for at de skal drepe hverandre sånn, så helt ut, og ingen får noe som helst, sånn, så kan de ha en duell, og den som vinner får henne, og den andre må dø. Og så gjør de det. Ja, og så sitter vi igjen da, med en slags sånn vemodig stemning som kongen i byen holder en sånn tale til slutt og sier sånn, at ja, livet er ikke noe enkelt. Det herjer med deg. Og, så vi får bare ta det vi får. Og det er litt den stemningen man sitter igjen med mot slutten av Shakespeare-karriere, at livet kommer til å herje med deg, og har du flaks, så lever du en stund, og du får bare være takknemlig. Men la oss spole tilbake til litt, ja, lykkeligere tider. Litt lykkeligere tider. Som du vil. Ja. For nå synes jeg vi skal snakke litt om det. Nå må det, vi ha det kjæreste. Bare for å sette scenen da, som du vil, da er vi i et slags Frankrike. Ikke veldig strengt definert, eller det er Frankrike, men... Enten er det Frankrike, eller så er det Arden der Shakespeare, ja, kommer fra. Ja. Det er liksom begge deler. Og da så skjer det at Rosalind, hun blir forvist fra hoffet av den slemme onkelen sin, som allerede har forvist og tatt plassen til faren hennes, som er egentlig sånn den ekte, sanne herskeren. Og den faren til Rosalind, han lever nå en litt sånn bohemsk eksiltilværelse i Ardenskogen. Ja, Kjersti, kanskje du bare... Hvem er Rosalind, og hva slags... Kanskje sier noe om hva slags status denne rollen har blant skuespillere, da? Altså, som jeg var inne på i sted, så er han jo ikke så velkjent som mange av de der tragiske Shakespeare-kvinnerollene. Jeg var ikke noe kjent med den rollen før jeg skulle
inn og spille den. Men så ble jeg jo veldig glad i han, for hun er jo ja, utrolig mange fasettert og ja, gøy. Hun drar ting veldig langt. Ja. Noe av det som skjer der jo at hun forelsker seg jo da i Orlando ved hoffet, og så skilles de ad, og så kommer de ut i skogen, og så har Orlando også flyktet ut i skogen sammen med den gamle tjeneren sin Adam. Og så er jo han forelsket i Rosalind, så han begynner å skrive dårlige kjærlighetsdikt og lime dem opp på trærne. Og da er jo Rosalind ikke seg selv, da er hun utkledd. Ja, nemlig, fordi han møttes på hoffet, ved hoffet og blitt kjempeforelsket. Og så møtes de igjen i skogen der, og så overraskende nok på en måte, så velger Rosalind å ikke avsløre hvem hun egentlig er, men hun går ut der som Ganymedes. Ja. Som, ja, Ganymedes, vi sier på norsk. Ganymedes, og tar på seg på en måte rollen som en slags sånn kjærlighetsmentor for denne Orlando. Hvorfor gjør hun det? Det er nok for å, jeg vet ikke, kanskje det også er litt sånn at hun ikke helt tør å møte han som seg selv. Men det hun oppnår da er jo å bli kjent med han på en liksom uanstrengt måte da. Og teste hans kjærlighet. Er den bare en sånn dum forelskelse som, ja, like teit som de der ganske dårlige diktene han skriver? Eller er det en dypere kjærlighet? Og sin egen kjærlighet kan hun utforske gjennom det. Men jeg tror egentlig ikke nødvendigvis hun vet på forhånd helt hva planen er. Men hun bare går litt ut og så tar ting som det kommer med en sånn åpen improvisatorisk innstilling. Da. Og det hun gjør er jo at hun sier til Orlando at fra nå av så skal du behandle meg som om jeg er Rosalind, og du må kalle meg for Rosalind. Ja. Ikke sant? Og da skal hun hjelpe han å bli kvitt denne håpløse kjærligheten. Hun skal kurere han for kjærlighet. Ja. Og hun kan spille ut sine verste sider. Ja, ikke sant? Det da, jeg synes noe av det som er litt... Det slår meg i hvert fall når jeg leser det som du vil, men det kan jo spilles på ulike måter, men det at Rosalind, hun blir litt mer bråkjekk med en gang hun har disse gutteklærne på. Ja, ja. Hun får mye mer swag, hun får mye mer selvtillit, og hun er frekkere. opplever du det også da? Ja, ja. Hun utvider jo sitt eget handlingsrom enormt ved å... Og det kan man jo si, selvfølgelig, kvinner på den tiden hadde jo et veldig begrenset handlingsrom, men og i dag så kan det jo være befriende å kle seg ut som noen andre. Vi har jo fortsatt karneval og maskerader og sånn utledning, som gjør at mange ofte tar ting litt lengre ut. Men ja, hun kan også utforske sin seksualitet på en måte som hun ikke kan som kvinne. Og sikkert også i dag på en måte så vil man kunne tulle, men egentlig utforske litt også, hvis man skulle ha tatt på seg en annen rolle på den måten. Så hun blir ganske grov og frekk i kjefen. Jeg tenker litt på henne som en sånn mansplainer på mange måter, eller en sånn kjærlighetens helstrøm rydder opp, som kommer inn og ikke bare rydder opp i kjærligheten til Orlando og seg selv, men også andre par som kommer forbi skogen går inn og liksom begynner å belære dem. Og blir veldig høy i hatten, for du har jo også et av de her fantastiske sitatene, eller et av mine favorittsitat fra komediene, når hun møter et sånt forelsket gjeterpar der dame avviser beileren sin, og hun liksom skal sette henne jenter på plass og sier sånn, sell while you can, you're not for all markets. Yeah. Det er jo nok sånn, den der at hun virkelig begynner å bli litt sånn høy på seg selv i disse mannsklenene. Ja. Men jeg tenker at det er det som er noe av det moderne med Shakespeare, som gjør at vi har ham for seg hos oss hele tiden. Og det interessante, altså nettopp det at han er opptatt av at vi kan utforske oss selv og forholdene mellom mennesker ved å
ta på oss masker og gå inn i ulike roller. Og det er nettopp det at Rosalind blir jo mye friere fordi hun slipper å være seg selv. Ikke sant? Og det som litt interessant at dette en slags debatt som foregår i 1599, fordi at Ben Jonson, som ønsker å gjøre teatret til noe mer høyverdig, han tenker at ok, da må du være vitenskapelig, og mennesker de enten så de melankolikere, eller så de kolerikere, eller så de sangvinikere og sånn. Og det en slags vitenskap som tyder på at hvis du har for mye svart galle, for eksempel, så du melankolikere, så kan man rette på det og få folk i balanse. Da. Mm. Men Shakespeare han går liksom andre veien. Han tenker at vi blir mer oss selv ved å spille ut deler av oss selv som vi ikke har tilgang til i dagliglivet. Da. Ja, og dette og så, grunnen til at en del av Shakespeares heltinnetrekk i gutteklær jo, altså det jo et forsøk på å navigere i det som et grunn, altså sånn gjennompatriarkalsk kvinnefientlig system. Altså det deres måte å, altså i som du vil, så det litt mer komisk, det ikke så mye darkness knyttet til det, men utgangspunktet, grunnen til at Rosalind velger å kle seg ut, jo at hun nå alene i verden, og hun trenger beskyttelse, altså hvis hun skal være der ute. Mm. Ja. Så, men det er noe av det som er så fint og rart med den arden skogen som de i, da. At den jo et sted der ingenting egentlig kan bli helt mørkt. Og det blir det jo gjort et poeng av mot slutten, når den onde broren til Orlando, det vel, kommer. Og så blir han da overfalt av en, det en løve? En løve. Nei, ja, tigress. Ja, tiger. Ja, nemlig. Og det finnes jo ikke det i Frankrike. Og det vet jo Shakespeare godt også. Men det er et sånn fristed, da. Den skogen som de befinner seg, som jeg tenker at en slags allegorisk fremstilling av kunsten. Hva kan du gjøre i kunsten? Hva kan du gjøre i teatret? Jo, du kan gjøre ting som du ikke kan gjøre andre steder. Her kan man liksom ha et stort laboratorium, eksperimentere med ting, finne ut av hva som gjør oss lykkelige, da. Mm. Og det noe av det som jeg tenker på As You Like It, som en av de liksom fineste, sånn lyseste stykkene til Shakespeare, selv om det er jo fæle ting der også. Men, ja. Ja. Så synes jeg jo ikke vi må jo også nevne at vi snakker om kvinneskikkelsene, men som du vil så det jo faktisk, Rosalind jo liksom, hun jo stjerne, men hun har jo en helt fantastisk sidekick også, i Cecilia, kusino si. Det jo hun rømmer jo ikke alene, hun rømmer sammen med kusino si, Cecilia. Kvinnefellesskapet, ja. Da jo et fint, liksom, det hun du som skulle spørre mye med i som du vil, eller hvordan tenker du rundt den dynamikken der? Ja, altså dette stykket begynner jo ganske håpløst på en måte, og i det Rosalind blir landsforvist, så det jo på en måte Celia som mest sånn, ok, jeg med deg, og vi går ut der, og dette får vi til. Og så jo Rosalind ikke noe vanskelig å vende, da. Og så, ja, klær de seg ut og kommer seg av gårde. Men de blir beskrevet som at de har en nærhet som ja, de er nærere enn søstre, da. Mm. Så de ekstremt lojale mot hverandre, og kanskje spesielt Celia, da. Som... For det noe med det, ikke sant? At i de tidlige stykkene så har du disse manneparrene, sånne ditt to noble kinsmen og sånn, som mest av alt bare sånn, ok, du forelsket i henne, jeg også forelsket i henne. Altså at det en sånn kompetitiv greie som driver plottet fremover. Men med Celia og Rosalind så det mer det at de gir hverandre det rommet de trenger for å utfolde seg, da, og ha det fint. Må det også skytes inn at du er gutteskuespillere som da spiller disse kvinnene som spiller gutter, som spiller jenter, som spiller. Ja, originalt. Så det er originalt, så det er jo, altså hos Shakespeare, så det jo, man kan jo bli svimmel av å tenke på det også. Ja. Så måte, det sånn, hvis det var homoerotikk du savnet, så er det der det også. Så fikk du da gammes. Det er der, altså. For det jo på en måte, det jo veldig, du kan jo veldig lett spille som at Celia nærmest forelsket i Rosalind, eller at hun har en veldig sånn, den relasjonen kan jo spilles. Den er veldig nær i hvert fall. Den er veldig, veldig nær. Den er vel ikke seksuell, men nær. Nei. Den er veldig tett.
Dette er jo en komedie, og den er morsom, kan man vel postulere. Men hva er det som gjør den morsom, egentlig? Det er jo ikke, det er ikke alltid med Shakespeare at det sier seg selv. Hadde du liksom, hva var din erfaring med hva som fungerte hos publikum, og hva var det folk lo av? Ja, altså det som er, det er jo ganske tidløst, tror jeg, det der at man går inn og prøver å spille noe man egentlig ikke kan, som her er å gå inn i en mannrolle. Man kan jo tenke på det selv, hvis vi plutselig skulle kledde oss ut som det motsatte kjønn og gått ut, og hvem ville vi gått inn for å være da? Det er jo litt flaut å tenke på en måte, hvis man ikke holder på med sånt da. Så det er jo nok så dårlig i starten, synes jeg, eller det er jo litt sånn ad hoc, og så blir hun mer og mer selvsikker i sin måte å gjøre dette her på. Men det å se henne famle litt i dette landskapet, det er morsomt. De publikum har allerede blitt kjent med Rosalind som Rosalind, kvinne, og det vi synes fungerte ekstra godt var å gjøre henne ekstremt mandig, da, eller at hun prøver på det. Mm. Sånn at hun, i vår versjon, så drev hun og liksom grafsa kusina si på rumpa, og tok sånne pull-ups, og dro til og med en jekk ut av skogen, og begynte å jekke opp skogen, og fiksa skogen som om hun var en bilmekaniker, og spilte på liksom alle sånne kjønnsklisjeer, da. Mm. Det var gøy at hun overdriver liksom så veldig. Og de er jo i åpningsakten der, så er de jo også veldig sånn fnisete jenter som bestemmer seg for å forelske seg i han kjekke bryteren. Ja, ikke sant? Ja. Så der er du liksom i en helt annen retning. Ja. Og så ser man veldig sånne tydelige liksom versjoner av Rosalind. Og etter hvert så tar hun på seg den rollen som Rosalind. Ganymede som spiller Rosalind igjen. Mm, ja. Og der gjør hun jo også veldig narr av kvinneklisjeen, for eksempel hvor humørsyk man kan liksom være som kvinne, da. Og overspille det igjen. Ja, nei, det synes jeg fungerte ganske godt, da. Mm. Å leke med de klisjeene, liksom. Samtidig så er det er jo litt interessant med det stykket, fordi at det er jo veldig skrevet i sin samtid, ikke sant? Det er veldig konkrete ting du kan peke på, som er sånn 1599, ok, hva skjer da? Og sånn, jo, det er satire, og det er dronningen, og alle disse tingene som ligger sånn, som er veldig lett å trekke de linjene. Men samtidig, sånn som en gang det frisettes, så jeg tenker at det er ikke nødvendig hvis et stykke som er veldig lett å få til å fungere på en scene, med mindre du liksom løser den komponenten som du snakker om der, da. Hvordan å gjøre det til Rosalinds frihetsprosjekt nærmest. Ja. Ja. Og det er jo, han skriver jo, liksom, Shakespeare, det er jo altså rolletolkingene er jo helt avgjørende, ikke sant? Ja. Og det er jo, og Shakespeare har jo også mye fysisk, altså muligheter for fysisk komikk og rent sånn her plump humor. Og men sånn, dette her er liksom sånn, du har som skuespiller, har du jo virkelig det da å ta ut av potensialet, det er jo da som er det morsomme. Ja, og As You Like It er også et av de stykkene der det er minst plott. Det er mange sånn enkeltscener som er morsomme i seg selv, men det er ikke sånn at, altså plutselig så kommer denne tigeren, og sånn til slutt, men det er ikke sånn at vi beveger oss fram mot en sånn uunngåelig ende, og vi aner vel at Orlando og Rosalind kommer til å finne ut av det på en eller annen måte. Når tror du at han oppdager at hun er Rosalind som spiller Ganymedes som spiller Rosalind som spiller? Når gjennomskuer han henne? Vet du hva? Jeg er ikke helt sikker. Gjør han det helt klart? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke vi tenkte at han gjorde det før, og det er jo liksom teit i seg selv på en måte, men ja, han, helt på slutten så ligger jo Orlando på en måte litt foran Rosalind, for han går jo lei av dette spillet, for hun herser jo veldig med han, på en måte.
Og da skjønner hun nok at hun har tatt for langt da. Men det er mulig han har funnet det ut før det, altså. Ja, nå skal vi runde av her, men og det er jo synd, altså, uten å avsløre for masse, så ender det jo bra. Går bra til slutt. Det går bra. Ja. Alle gifter seg. Det blir flere bryllup. Ja. Bortsett fra han ene som ikke har nevnt, Jaques, som er en slags sånn satiriker i skogen. Han bestemmer seg for at han vil heller være i skogen. Ja. Han blir værende, og det er jo da Jaques bak den berømte All the World's a Stage-monologen. Den fikk vi ikke tid til å diskutere, det får bli ved en annen anledning. Men tusen takk for samtalen. Og ja, jeg skulle avslutte med et som du vil sitat, men det får bli... Ja, altså, jeg kan jo si da, helt til slutt, at nettopp den All the World's a Stage-monologen til Jaques, den er jo morsom, fordi at det er lett å tenke at sånn er det. Først er vi slik, og så er vi slik, og så er vi slik. Men det er jo nettopp den satiriske Ben Johnson-holdningen, at du er fanget i den rollen som spedbarn, ungdom, voksen, olding, og så videre. Mens det Shakespeare-stykket viser, det er at du er ikke fanget. Du kan faktisk finne opp deg selv. Som du vil. Yes. Tusen takk for nå, og så ses vi forhåpentligvis til lyrikk og tragedia med et senere høve.